I morgen vil det blåse inn fra vest over Troms og Finnmark. Og det vil føre med seg enkelte regnbyer, spesielt over Vest-Finnmark. Indre strøk av Finnmark og store deler av Øst-Finnmark får stort sett oppholdsvær. I Nordland fint vær fra Sørsalten og sørover. Lengre nord blir det skiftende skydekke og enkelte regnbyer. På Spitsbergen stort sett oppholdsvær. Over Sør-Norge stort sett fint vær til de fleste, men lengst i sør kan dagen starte litt skyet, og så blir det fint vær også utover dagen. Dette her var en kort oppdatering på været, og du kan ha en fortsatt fin kveld.